Vi har sjokoladegutten på veggen. Jeg er fullt klar over det. Er det du som er sjokoladegutten? Nei, det er Martin Neste, ordførende ledning. Det er noen han som er sjokoladegutten, men vi skal nå sørge for at han får litt sjokolade når de kommer på land. Det er et merske som på brygget her som gjør at det her var en god idé egentlig å dele ut sjokolade til gjestene. Kan jeg være så frekk at jeg spør om navnet til ordføreren? Martin Næs heter jeg. Og ønsker alle velkommen til Lenvik og Finnsnes. Tusen takk. Ja. Men hva er historien bak sjokoladegutten på Finnsnes? Han lever enda, sier han. Han som har bak det, så han bor i gangen, den sjokoladegutten. Det er en gammel og verdig gutt som har vært med fra tidenes morgen her på Finnsnes. Og så er det denne der, og dere har liksom tatt vare på den plakaten? Den tar vi godt vare på, for det er historien. Ja. Se nærmere på. Det må du gjøre. Nå skal vi se om vi greier å få delt ut litt sjokolade. Med en ny båt. En splinterdy båt? Ja, og det var den fineste båten langs hele leia. Finere enn her? Finere enn den her, ja. Ja. Men da jeg kom der i Nøst, da så jeg noe som fikk det til å gå kaldt nedover ryggen. Alle årene i båten lå med årebladen forover. Ja, og det vet vi at det betyr at noen har vært og gjort et draugstykke med meg. Og draugstykka, det betyr det at noen i et mannskap er sjøfeik. Du må ikke, jeg er ikke feik. Nei, dere er ikke feik, men sjøfeik betyr at noen skal omkomme på havet. Da så. Ja, så den jenta bestemte jeg meg for å bo nede i Nøste. Jeg tok med meg matpakke, fillery og et halglys, og gikk og la meg. Da jeg la meg, var det bekkstille. Jeg sovna og våkna igjen. Og da var stormen økt i styrke. Ja, vin han spilte som på et orgel på plankebordene i naustveggen og røska i taktorva. Men så ble det stilt igjen. Det tok til å knerke i naustdøra. Ja, og inn kom der en skikkelse i fullt oljehyre med lange hvite ullvotter. Skyvatnet draup av han som om han nett var kommet opp fra havet. Det var draugen som var kommet. Han gikk opp og sette seg i båten min. Jeg lå helt stille. Han sette seg på bakertofta og snudde årebladen igjen. Og ropte på sitt fæle draugmål. Hau, hau, prøv å ta meg nå. Men det høva seg ikke her. Så gikk han til mettertofta. Snudde årebladen frem og ropte på nytt med sitt fæle draugmål. Hau, hau, prøv å ta meg nå. Men det høva seg ikke her. Jeg lå helt stille før han krabba frem på mi toft, på fremmertofta, sette seg ned og ropte på nytt med sitt fæle draugmål. Hau, hau! Prøv å ta meg nå, men her
høver det seg. Ja, her høver det med åsa. Jeg hoppet frem og trekte kniven. Jeg stakk draugen med skaftet. Gikk det bra med det? Ja, jeg stakk draugen med skaftet. Fordi at hvis jeg stukket med bladet, så ville det vært som å stikke seg selv i brøstet. Jeg stakk han enda en gang, for jeg byksa ut av båten og sprang mot heimen. Jeg hørte at draugen remja og skrek etter meg, mens jeg sprang mot heimen. Men jeg snudde meg aldri tilbake. Jeg snudde meg aldri tilbake. Men hva skjedde med draugen da? Dagen etter gikk jeg ned i naustet. Men der var det ingen draug. Men i båten lå der en tanklase, full av gamle menneskebein. Og midt oppi tanklasen lå kniven min. Draugkniven. Tror dere nå litt mer på draugen? Ja, jeg tror i hvert fall på han. Han var som drepte draugen! Jeg drepte draugen! Du drepte vel ikke noe draug? Nei, det var en isakorn! Nei, du alt for liten for å drepe draugen, du. Velkommen til Finnsnes. Tusen takk, og nå er jeg også begynner å tro på draugen, men dette her er... Men dette her har dere spilt før. Vi har rest rundt i hele Midt-Troms. For to år siden så spilte vi dette stykket, ja. Hvem er dere? Vi er Rimfrost Teaterensemble. Der bytte jeg over, som du vet. Vi er Rimfrost Teaterensemble, og her er min flotte sjef. Og min god kollega. Ja. Ja. Så vi er teaterkompani, profesjonelt utdannet skuespillere som jobber på Senja og prøver å skape vår egen arbeidsplass der. Mm. Ja. Og nå er dere kommet til Finnsnes. Ja, vi måtte jo ta turen hit når det var en sånn fasjonabel anledning. Det måtte vi jo absolutt. Så nå er vi kommet hit for å markedsføre Finnsnes og Midt-Troms, som vi er veldig stolt av. Ja, men dere var flinke. Var vi flinke? Ja, jeg var best! Ikke sant, jeg var best! Jeg tror jeg var best, for jeg drepte draugen! Du, pass deg, du! Pass deg! Her bor du her. Her har jeg aldri sett før. Aldri. Kjempeartig, det her. Det er 17. mai på en måte. Ja, det er det. Sett opp om natta og ser og skikkelig kos oss. Det har vært helt fantastisk. Men liker du å reise med Hurtigruta også? Jeg har ikke reist mye med henne, men nå blir det en tur. Ok, nå er du skjønt da. Det har blitt mest mellom Finnsnes Tromsø og Finnsnes Harstad. Ja, for dere bruker jo båten som lokalbåt, som frakter, kommer dere fra A til B. Ja, jeg bor jo på innlandet, så kjørte jo ned hit i dag. Og hva heter du forresten? Jeg heter Evelyn Gundersen. God dag. God dag. Ja, det her er helt fantastisk. Ja. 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 Takk skal du ha. Takk. Takk. Ja. Det er bare... Bonjour la France. Can you... Just 1 minute. Just bonjour la France. But can you speak English? Non, français. Yeah. Only French. Bye. Thank you very much. Skal ikke vi nærme oss denne sjokoladegutten? Hæ? Du kommer jo oss litt da. Nei. Det var veldig rart. Først vi rekker det. Nei.
Det tror ikke jeg har skjønt helt dette her med sjokoladegutene enda. Var det en sjokoladegut på Finnsnes, eller er det plakaten i seg selv? Det er plakaten i seg selv. Den er fra 1931-1932. Ja. Det vil du se på rettskrivingen under. Nå ja. Står det folk i verden. Min bestefar fikk jo den da av Freya i sin tid, og hadde den på veggen. Og betalingen var en eske med kokosjokolade til jul. For å ha reklame på veggen. Akkurat. Ja. Men så kom jo krigen, og så kom det ikke sjokolade. Men vi har nå hatt den på veggen. Vi har nå pusset den opp og sett den opp. Men gutten, altså han bor i Drammen faktisk. Du vil finne han i Folkebladet sitt nettside i fjor. Da hadde vi omtale om han sa, den som er på veggen. Så det var en faktisk gutt i Drammen? Det var en gutt, ja. I Drammen som ble malet av, nemlig, ja, og brukt av Freya. Og så han enda her på ekspedisjon, går jeg ut ifra, eller? Eller var det en butikk? Det var jo butikken i gamle dager, ikke sant? Gamle butikken i Finnsnes. Men her skal jeg vise deg noe annet som kanskje er av interesse for dere som har med kystkultur å gjøre. Ja. Skal vi gå inn på kontoret? Ja. Vi ser så langt. Ja. Vi må dra inn på... Og kom... Nei. Nei, vi har ikke langt. Men ok, vi kan gå inn på den visen til det, så kan du snakke om det. Ja. Ja, jeg er ikke sikker. Jeg tror jeg må få med meg kabel hvis jeg skal... Det er ikke meg. Du er sikker på det ikke er meg? Nei, ja. Men hva er det for noe da, sier dere inne? Se her. Du ser det står 2011 på denne plakaten i vinduet. 2011, ja. Ja. Og jeg ser en båt. Ja, og du ser en båt. Det er gamle Hurtigruten. Vi har originalbildene til de gamle Hurtigruten. Så vi har laget kalenderer de siste 10 år, sa dem. Til og med Jåten tog Barbara Høtten. Var i Hurtigruta. En tur fra Bergen til Kirkenes. Og til neste år så blir det prins Olav. Prins Olav var det engelske kongeskipet frem til 1939, noe sånt, ja. Så den har vi også. Og originalbildene har vi inne. Det var en gammel los, han hette Hjalmar Hansen. Han var statslos i Nordfjelske, og reiste da på kysten på Hurtigruten. Den gangen det var losblikk på båten. Så han malte det. Min gamle fader sa at han var en stor, røslig kar av en bamse, og han hadde hender som steikepanne, men han malte de utroligste ting. Og du finner også en del ut av maleriene hans ombord i Lofoten, altså Hurtigruteskipet Lofoten. Der henger det på. Så jeg oppfordrer alle til å gå inn på dine gamle butikker på Finnsnes. Ekspedisjon. Dampskip ekspedisjon. Ja, akkurat. Det var ekspedisjon, ja, og butikk. Ja, det var det. Og gå inn der og se på maleri av gamle Hurtigruteskip. Ja, det har vi. Og så har vi jo det gamle kassaapparatet fra Sund i Lofoten fra 1930. Vi har tenkt å sette det i drift, vet du hvorfor? Det er ikke moms på det. Det var noe bare en liten på siden. Jeg er Lund, jeg er nå tredje generasjon her på Finnsnes etter han bestefar, og jeg er så heldig at jeg har 2 generasjoner etter meg. Om de skal gå på kaja, det vet jeg nå ikke, det får de den tid vise. Men du pleier å gå på kaja her? Ja da, jeg er jo. Ikke sant, vi var jo født og oppvokst her nede, da er jeg her vi jobbet. Trøkk kan jeg kjøre, og lastebil kan jeg kjøre, alle de tingene. Ja. Så, ja. Og du kjører trøkk når Hurtigruten kommer fortsatt? Ja, jo da, men ikke så ofte. Ikke så ofte nå, for å si det sånn. Nå er det helst gutta som gjør det. Ja. Sønnene dine? Nei, jeg har 2 døtre, og en er nå her i området. men ingen av deg kjører trøkk? Jo, de kjørte trøkk, og de kjørte de her lastebilene og varebilene da de vokste opp, og kjørte til Tromsø med varer, og sånn. Og når du nå driver i en sånn bransje som dette her, så blir det bestandig at du må hive deg til. På 17. mai så måtte jeg ut klokka 6:30, fordi at da var de så redd, for da regnet det nesten bort, så jeg måtte ta en lastebil, at de kunne ha som scene oppe på krysset.
det blir noe livsstil, egentlig. Ja. Det gjør det. Men Freia-gutten tar du vare på? Ja, den tar vi vare på, ja. Det er, ja. Jeg håper nå dem som kommer etter meg også vil ta vare på. Der står på Irene Lange Nordahl. Fant du deg en lamp å skrive på i full fart? Ja da. Og hvem har du fått med deg? Har du fått med deg alle nå? Ja da. De har jeg skrevet her. Ja. Og hva heter du da? Klara Jonsen. Bor du her på Finnsnes? Nei, men jeg er tilflyttet av Torske da. Også fra Balsfjord. Ok. Ja. Ja. Varmt og godt her? Ja, kjempenydelig vær. Jeg tror jeg må ta av med jakka i dag. Ja. Ja, kjempe. Tusen takk. Ja, hva du vil si for noe da? Jeg ser helt... Ja. En riktig god formiddag, mine damer og herrer. Norgane Hurtigrute MSC Nord-Norge er klar for avgang. Og vi ber våre besøkende vennligst forlate skipet. Fartet nesten løp i vær Tromsø, cirka klokka 14:30. På vegne av kaptein Johannessen og hans besetning, vil jeg få ønske våre nye passasjerer velkommen ombord. Vi ber dere studere skipets sikkerhetsinformasjon, som vises på TV-skjermen og oppslag ombord. Da ønsker dere en riktig god reise. Takk. Good afternoon, ladies and gentlemen. The northbound Hurtigrute MS Nord-Norge is ready for departure. Our next port of call is Tromsø at about 2:30. Thank you. Guten Tag, meine Damen und Herren. The nordvestgående Hurtigrute MS Nord-Norge is til avfart bereit. Unser neste hafen is Tromsø. Ungefähr 14:30. Vielen Dank. Får jeg dette der? Ja, litt. Jeg er veldig mye på... til avreise. Ta god tur videre da. Takk for det. Ha det. Ja. Ha det. Takk for oss. Ja, det er helt greit. Takk for oss. Ha det bra.
Ja, så hvem skulle du hatt med deg? Vi hadde litt kort kabel, så vi kom ikke så langt. Ja. Ja. Nei, men det var litt artig. Men du så noe fint? Ja, kjempefint. Der, vet du. Beskjed til passasjer Sissel Semb. Sissel Semb, vennligst ta kontakt med resepsjon på dekk 3.
Mine damer og herrer, på barmorside ser vi Norges nest største øy, Senja. Denne øya ble forbundet med fastlandet av Gisundbrua, som vi nå skal seile under. Den ble åpnet i 1972, og en seilingshøyde på 41 meter. Ladies and gentlemen, on the port side you can see Senja, the second largest island in Norway. It is connected to the mainland by the Gisund Bridge, which we now will sail under. This bridge was opened in 1972 and has 41 meters of headroom. Mine damer og herrer, en bakbord sens i noen Senja, de tveite grøste innsel Norvegens. De vil fonde Gisundbrygge mit dem festlandforbunden, og vi farer gleich under disse brygge hindurch. Die Brücke wurde im Übrigen 1972 dem Verkehr übergeben. Und die lichte Höhe beträgt 41 Meter.
Hun har skrevet en bok om Hurtigruten for barn. Hun kommer nå til å signere denne. Så ta turen ned til souvenirbutikken hvis du ønsker å kjøpe boken og få en ekte autograf og fotograf av forfatteren. Ladies and gentlemen, the author Cecilia Lanes has written a book about Hurtigruten, and it's meant for children, and the author is on board at the moment. She is giving her autograph, and if you would like to buy the book and get it signed, please come down to the souvenir shop now. Meine Damen und Herren, Cecilia Lanes hat eine Buch geschrieben, es ist über die Trolle und heißt Trolljagd. Sie sitzen jetzt unten bei dem Souvenirladen und jetzt können Sie dieses Buch hier kaufen.